Forrige gang på Total Drama Island. Camperne måtte bygge sine egne Hot Wheels og delta i en motocross-utfordring for å kjøre for usårbarlighet. Det var skikkelig vinnere og skikkelig tapere. Og det var til og med noen rå, helt av banen motocross-stunt. Men til slutt var det Heather som passerte målstreken og lurte Lindsay med å ødelegge løpet for henne og alliansen deres. Noe som beviser at Heather virkelig er en sleip utnytter som vil gjøre hva som helst for å vinne. Lindsay tappte til slutt løpet og utfordringen, noe som betydde adjø til Lindsay og hennes luksusbagasje. Hvem blir den neste vinneren? Hvem blir den neste taperen? Hvem vil fornye kontrakten min for neste sesong? Alle disse hodebryspørsmålene avsløres i denne episoden av Total Drama Island! Hei mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Lever livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli kjendis. Jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli kjendis. Total Drama Island. Det er så kult! Å nei! Psykodrapsmannen går etter bilene! Yo, idiotpar! Stopp klininga og start bilen! De kommer til å bli motorsag-sushi! Store blåmuggost! Nå vil ikke bilen starte! Å nei! Jeg hater skrekkfilmer! Løp! Psykon kommer til å ta dere! Nå blir det blodfest! Jaha, rett på målet. Mobilen, altså. Ekkelt! Motorsag-Psykon går tilbake til skogen. Han slipper unna. Ja, bra slutt! Izzy elsker skrekkfilmer. Det gjør Owen også. Gjett om jeg er glad den er slutt. Jeg virkelig hater skrekkfilmer. Åja, hva skremmer deg mest da? Den delen der hvor alle får en forferdelig død? Eller psykomorderen med kroken? Du! Det der var ikke noe kult! Å gi deg, DJ. Som slaktefilm var den ganske tam. Ja, det var jo nesten ikke noe splatting. Ikke som Blodbad 2. Summer Camp regn av skrekk. Oi, oi, oi. Det er favorittfilmen min. Jeg digger når den morderen kjører den fyren sånn inn i gressklipperen. Ha, eller når han dytter jenta utenfor brygga, og hun lander på et propellblad som deler henne i to. Eller når han dytter den svære fyren inn i vedkappesaga. Ser ut som Gwen og Duncan har mer felles enn dårlig klesmak. Det er bare tåpelige tarmer og gørr. Skrekkfilmer er ikke tåpelige. Nei, de er fulle av psykologiske traumer. Se på DJ, ja. Samme det. Har noen peiling på hva utfordringen vår blir denne uken? Ja, hvor er det blitt av krysseren? Yo, sjef, hvor brenner det? Du glemte denne! Hæ? Rømt psykomorder på frifot. Vær på utkikk etter en mann med hockeymaske, med en krok som hånd og bærer en motorsag. Han er på rømmen! Åh, kom igjen! De forventer ikke at vi skal falle for dette. Skrekkfilm?
Etterfulgt av hastig avreise, fulgt opp med strategisk plassert dum rekvisitt. Jeg vet ikke. Han så ganske redd ut. Vær så snill. Det er bare en del av det lille stuntet deres for å skremme oss. Hvis dette var et stunt, ville Chris da ha glemt igjen denne hårgeleen? Wow, dette er på ordentlig. Så la meg få klarhet. Chris bare overga oss, og nå er vi alene, mens den rømte psykomorderen med motorsag er på fri fot. Nei, vi er alene mens den rømte psykomorderen med en motorsag og en krok er på frifot. Ah! Jeg sa jo ikke kult! Det er ikke den kyllingoppførselen din heller. Skjerp deg, DJ. Jeg kan ikke noe for det. Jeg føler noen stirrer på oss. Da, det er en reality-serie. Vi blir alltid stirret på. Heather har rett. Og i kveld stirrer vi for å se hvem som kan overleve en virkelighetens skrekkfilm. Med spesiell gjesteopptreden av den rømte psykomorderen med motorsagen og en krok. Ok, hør her. Det spiller ingen rolle om dette er ekte eller en utfordring. Vi trenger en slagplan. Ja, vi trenger en slagplan. Dere små reddhare trenger kanskje en slagplan, men jeg trenger en ansiktsbehandling. Er du gal, eller? Første regel i slaktefilmer, gå aldri alene. Kanskje jeg faktisk hadde hørt på deg hvis jeg var i en film? Vi blir lurt. Dere er så lettlurt, da. Hei, Chris. Hvis du hører, neste gang, lei en som foregår i en sommercamp. Jeg prøvde, men alle var utleid. Hvis dere tapere vil være her og leke busemann, så vær så god. Men jeg har en date med eksfoliering. Og den kjefte sjefsripa beseiler sin skjebne. Wow, du er skikkelig god på lydeffekter. Jeg sier vi går tilbake til campen og snakker strategi. Hvem er med? Så sånn var det Owen vant pølsa, Tonne. Owen spiste 200 pølser. Vel, 198 faktisk. Dommerne ville ikke regne med de 2 siste siden de kom ut av Owens nese. Helrått! Izzy er imponert. Hei, hvor skal vi? Izzy går i skogen. Å, kult. Skogen? Hæ? Skogen? Hvorfor føles det feil? Greit. Regel nummer 1. Gå ingen steder alene. Regel nummer 2. Hvis du går noe sted alene, gå aldri inn i skogen. Regel nummer 3. Hvis du skal inn i skogen, så aldri noen gang klin i skogen, for da dør du i skogen. Hvor er Izzy og Owen? Bryter regel 1 til 3. Føles dette feil for deg? Nei, hodet ditt er fint og hult, så det har en super lyd. Og all japlingen din forhindrer at jeg tenker på den rømte psykomorderen med motorsagen og en krok. Märtha på trappa! Det var det! Psykomorderen! Husk hvordan han forlot skogen for å hakke opp det paret som klinte! Men vi kliner ikke. Å! Ja. Vil du kline? Ja! Å! Dette kjennes mye lenger og flatere ut enn da vi kom hit. Det er fordi skrekkfilmer forlenger løpescenene. Er det sant? Hvorfor? Det gir dem tid til å filme en skikkelig nedslakting. Ryggraden min! Jeg kommer, Owen! Hei, Owen! Hei! Owen er for ung til å dø. Her, ta Izzy.
hockeymaske og en motorsag og en krok, og han er etter oss, og... Ja, han er der! Han er akkurat... Vi er helt døde! Owen, slutt å hyle! Det er sjef! Å, kult! Stilig kostyme! Wow, du lurte meg skikkelig! Du gjorde det, jeg var kjemperedd! Lurte du oss? Ja og nei. Det var utfordringen deres å se en skrekkfilm, så overleve en. Hørte du det? Han lurte oss! Det var en spøk! Så morsomt! Jeg var helt... Og så var du helt... For herrens glade feriedager! Det var bare skikkelig moro, det der! Har jeg rett? Du er fortsatt i den delen hvor Owen dytter Izzy til morderen? De gode nyhetene er at dere er trygge. De dårlige er, dere tapte utfordringen. Men nå får dere se på vår falske psykomorder terrorisere resten av camperne. Artig, hæ? Ja! Helt helmaks TV-underholdning! Owen kommer ikke til base 2, gjør han? Første base? Trodde ikke det. Kommer han opp til tredje? Godt jobba, sjef. Men neste gang, prøv å få brukt hånden med kroken litt mer. Greit. Nå som jeg har tegnet et kart med alle spillerne, kan vi... Hvor er DJ og Jeff? DJ måtte ut og lense, så han tok med seg partygutten. Greit! Uansett hva, du går ingen steder. Ikke om du hører en psyko, ikke om du ser en psyko, ikke om psykoen hakker deg i småbiter. Slapp av, kompis! Jeg dekker deg! Kjør iskrembilen! Iskrem? Du kødder med meg! Hallo? DJ, det er meg! Heather! Dude, du er trygg. Ai. Det er bare sjef. Han skulle skremme vann av deg, men tydeligvis kom Heather ham i forkjøpet. Så du fjeset hennes, eller? Det var skikkelig styggdom der, altså. Sant nok, men du stakk fortsatt av før sjef rakk å prøve seg på deg. Når vi først snakker om det, så er det din tur, Psycho. Er alt i orden? Jeg hørte hyling. Jeg har det bra, men du bør kanskje sjekke med DJ. Skulle tro han hadde sett et gjenferd så fort han løp. Kan jeg få dusje i fred, takk? Jeg ville ikke gjort det hvis jeg... Greit, gjør som du vil. Forresten, det der kler du godt. Hallo, jeg er i dusjen. Veldig morsomt, Duncan. Forsvinn nå. Jeg mener det, dude. Så Kanskje hvis du hadde fulgt med på skrekkfilmer, hadde du visst at A. Du går aldri alene noen steder, og B. Du dusjer i hvert fall ikke alene. Hvor er Leshana? Hun gikk for å ta seg noe å spise. Er det ingen som hører på meg?
Se her, nå begynner vi å snakke. Den. No way. Og utfordre morderen? Hva tenkte du på? Men du skårer masse poeng for å ha rasket med deg disse deilige munnfullene. Chris, kan jeg få være borte i 5 minutter? Denne masken sprekker opp. Ja, la det dra! Sorry, vi må vente til alle er slaktet. Og det ser ut som vår kompis Jeff er den neste. Snu deg! Han er rett bak deg! Hei, kompis! Har du sett en iskrembil? Helt klart den største brøleren hittil. For ikke å nevne å stikke fra meg. Vet du ikke at du aldri forlater en kompis mens han later vannet? Ja vel, selv jeg vet det ikke høres riktig ut. Hvor er Jeff? Sannsynligvis joina DJ. Vel, det er ingen overraskelse. Regel nummer 8. Partygutten er et hovedmål for psykomordere rett etter den store vennlige sportfyren. Det sier han nå. Vet du hva som virkelig irriterer meg? At jeg prøvde å hjelpe dem. Lev og lær, lille gull. Du er jo virkelig en pyro, du. Så, jeg liker ting som brenner. Var det det du havna i fengsel for? Særlig at jeg vil fortelle deg hvorfor. Å, søren! Jeg skal hente vann. Og så var det bare én igjen. Takk. Du og meg, Psycho. Duncan? Duncan! Åh, greit. Vet du hva? Jeg tar meg en brødskive. Perlenes mor! Han går for å møte den rømte psykomorderen med motorsagen og en krok. Når du har en alle-mot-alle-kamp, så venter du til kampen er over. En fyr står igjen, sånn at du vet hvem som vant. Dette kommer til å bli gøy. Vis hva du kan av målmaskemann. Jeg hadde ikke noe mer å kaste. Trodde du kunne skremme meg? La oss se hvem som er under masken. Jeg ble ikke født i går, dude. Vær så snill. Vi så en skrekkfilm med en rømt psykomorder med motorsag og en krok, og her driver du og løper rundt. Har noen mistet denne? Hei, Coolio! Gwen går helt alene med Psychoen. Wow! Vent litt. Hvis Sjef er her inne, hvem er da i hytta med Gwen? Hellige Lola! Det er den ekte rømte psykomorderen med en motorsag og en krok. Dette her kan bli skikkelig bra for målingene, men skikkelig dårlig for søksmål. Ok, jeg vet skuespillere uten replikker får dårlig betalt, men ærlig talt, dude, invester i en tannhelseplan og litt tannpasta. Hei, vil du ha en brødskive før du nagler meg med den store fæle kroken din? Ok. Hør, du kan slutte leken, greit?
Jeg vet du er en skuespiller med en falsk krok, og ærlig talt, du er ikke så skummel. Æsj, ekkelt. Hvordan fikk dere den til å bli så skabbete? Hva? Au! Dette her var helt unødvendig, altså. Jeg bare stikker herfra. Jeg ble behandlet mye bedre i fengselet. Vel, det er innlysende for alle at Gwen vinner usårbarlighet. Og dessverre er det like enstemmig at DJ går ned skammens brygge. Siden han var den eneste som hylte og bar seg uten at den rømte psykomorderen en gang var i nærheten. Men ingen sure miner, dude. Du vil bli savnet. Gruppeklem! Ha det, DJ! Vi ses! Søren! Det gjorde skikkelig vondt. Jeg tror jeg blør. Blør det, eller?